Hei, jeg heter Mikkel Eide, er 17 år, kommer fra Tinn i Telemark og er syklist ved NTG på Kongsvinger. Det resultatet jeg mest fornøyd med frem til nå er en 17. plass i Keiser de Juniores 2016. Mitt største forbilde er Nasir Bohani, fordi jeg synes han er en kul syklist og er en allsidig utøver. Min heiagjeng er mamma og pappa, pluss en del venner. Og støtte fra dem betyr alt for at jeg kan satse alt på idrett. Målene mine for fremtiden er å få delta i VM i Bergen 2017.